Ja, Marius, det deilig det som har skjedd, for nå har det stått litt om deg avisen den siste uka da. Tålmodig som bare pokker og... Ja, dere legger press på meg, så... Neida, det veldig deilig å kunne levere, og at vi som lag klarer å ta tre gode poeng i dag. Da vi for alvor med å bli toppen nå, så det smaker veldig godt. Jeg husker jeg pratet med deg når du kom hit, og da var det her snakk om at egoist, og du sa at du var egoist. Ja, egoistisk liten drittunge. Ja, jo, jeg sa det, men det nok om det. Det er deilig å kunne levere en god kamp, gjøre det for laget. Jeg synes vi tar tre gode poeng i dag, det veldig deilig. Hvordan har reisen vært egentlig fra den gangen du uttalte deg da? Nei, den har vært lang. Det har vært mye hardt arbeid. Jeg er ikke fornøyd hittil. Men det veldig deilig å kunne få spille så mye som det jeg har gjort, i hvert fall i år, og kunne gjøre det så bra. Det smaker veldig deilig. Overbevisende seier over Sogndal, og så putter du et par i Haugesund. Da er du fornøyd. Da er jeg veldig fornøyd.